Hei, er denne plassen ledig? Hei, ja, du kan sitte her. Liker du flyplasser? Takk. Jeg synes det er spennende å reise. Hva med deg? Jeg liker å møte nye mennesker på flyplassen. Hvor skal du reise i dag? Jeg skal til Bergen for å besøke familie. Og du? Jeg skal til Oslo. Jeg bor der faktisk. Å, så hyggelig. Jeg har hørt Oslo er en fin by. Ja, Oslo har mange parker og museer. Har du vært der? Bare én gang. Da besøkte jeg Vigelandsparken. Vigelandsparken er min favorittpark. Skulpturen er flotte. Ja, så mange spesielle statuer der. Hvor lenge er din mellomlanding? Jeg har 5 timer før neste fly. Hva med deg? Min flyvning går om 4 timer. Nok tid til kaffe. Er dette din første gang alene på reise? Nei, jeg har reist mye alene. Det er spennende. Jeg også. Man lærer mye om seg selv, da. Hvilke land har du besøkt? Jeg har vært i Sverige, Danmark og Tyskland. Norge er så nært Sverige og Danmark. Det er lett å reise dit. Ja, og vi har nesten samme språk. Det hjelper mye. Vet du at nordmenn ofte tar kaffe på flyplassen? Ja, jeg elsker norsk kaffe. Kanskje vi skal kjøpe en sammen? Gjerne. Flyplasskaffe smaker ekstra godt når man venter. Det er sant. Hva liker du å gjøre mens du venter? Jeg liker å lese, eller se på folk som går forbi. Det er morsomt å gjette hvor folk skal reise. Ja, noen ser spente ut, andre litt stressa. Flyplasser er litt som små bier, synes jeg. Sant? Det er alltid mange språk og kulturer her. Liker du å spise noe spesielt på flyplassen? Jeg spiser ofte en vaffel eller en bolle. Norsk tradisjon. Enig. Vafler på flyplassen gir god stemning før reisen. Har du tenkt mer på jobbtilbudet, Erik? Ja, mamma, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Hva gjør deg usikker, kjære? Jeg er redd for å flytte til Oslo. Det er vanlig å være nervøs for noe nytt. Oslo er en fin by, og det er mange muligheter der. Men jeg kjenner ingen i Oslo. Hva om jeg blir ensom? Du kan besøke oss ofte, og vi kan ringes hver dag. Det er sant. Jobben er spennende. Det er i et IT-firma. Du har jo alltid likt data og teknologi. Ja, jeg elsker det. Jeg får jobbe med programmering. Hvor mange kollegaer skal du ha? De sa det er et lite team. Bare 5 personer. Det gjør det lettere å bli kjent med dem. Kanskje du får nye venner raskt. De har også lunsj sammen hver dag. Så hyggelig. I Norge spiser vi ofte matpakke. Ja, kanskje jeg lærer nye oppskrifter også.
Hva med lønn og arbeidstid? Er du fornøyd? Ja, lønnen er bra, og det er fleksitid. Fleksitid er veldig vanlig i Norge, vet du. Jeg kan starte mellom klokka 8 og 10. Det passer for deg. Du liker å stå opp sent. Ja, det gjør jeg. Men jeg savner sikkert fredagsmiddagen hjemme. Du kan komme igjen i helgene. Toget går ofte. Det tar bare 2 timer fra Oslo til Drammen. Det er ikke langt, nei. Jeg trenger kanskje litt tid til å bestemme meg. Det forstår jeg. Ta den tida du trenger, Erik. Uansett hva du velger, så støtter jeg deg. Takk, mamma. Det betyr mye for meg. Jeg er stolt av deg. Husk det. Hei, Ole. Nå har jeg sovet min første natt i en fjellhytte. Hei, Ingrid. Så spennende. Hvordan var det? Det var annerledes enn jeg hadde trodd. Var det kaldt om natten? Litt kaldt, ja. Men jeg hadde en varm sovepose. Bra. Var hytta stor eller liten? Den var liten, men veldig koselig. Så fint. Var det mange andre der? Nei, bare jeg og 2 andre turister. Var det stille om natta? Ja, det var veldig stille. Bare vinden og litt regn. Jeg liker lyden av regn på taket. Jeg også. Det gjorde at jeg sovna raskt. Vi lagde middag sammen på kjøkkenet. Hva spiste dere til middag? Vi lagde suppe med poteter og gulrøtter. Det høres godt ut. Hadde dere strøm i hytta? Nei, ingen strøm. Bare stearinlys. Det er typisk for fjellhytter. I Norge er det mange slike hytter i fjellet. Jeg visste ikke det. Det var veldig spesielt. Jeg likte å se stjernene ute om kvelden. Det er nesten ikke lysforurensning i fjellet. Derfor ser man mange stjerner om natta. Jeg så flere stjerner enn jeg noen gang har sett. Hadde du med deg en bok eller spill? Ja, jeg leste litt før jeg sovna. Var det vanskelig å sove i en annen seng? Først litt uvant, men jeg ble fort vant til det. Neste gang vil jeg prøve en lengre tur. Kanskje du kan besøke Rondbane en dag? Det vil jeg gjerne. Har du vært der? Ja, Rondane har fine hytter og vakker natur. Da må jeg skrive det opp på ønskelista mi. Hei, Jon! Hva syns du om å ha en grønnsakshage hjemme? Hei, Anna. Jeg har faktisk tenkt litt på det. Det er mange fordeler. Man får ferske grønnsaker hver dag. Ja, og det er mye sunnere enn butikkmat. Jeg syns det er gøy å se planter vokse. Barndommen min i Stavanger var full av hagearbeid. Stavanger? Der har folk ofte små hager, sant? Ja, og klimaet er bra for poteter
tomater, gulretter og salat. Jeg har aldri plantet noe selv. Er det vanskelig? Nei, det er enklere enn man tror. Start med urter. Hvilke urter anbefaler du? Persille, gressløk og basilikum vokser fort. Dessuten smaker jo maten mye bedre med ferske urter. Det høres veldig bra ut. Tar det mye tid? Nei, kanskje 10 minutter hver dag. Man må bare vanne og følge litt med på plantene. Det passer bra for meg. Jeg jobber hjemmefra. Du sparer jo også penger på grønnsaker i lengden. Har du et tips for å holde sneglene unna? Ja, du kan bruke kaffegrut rundt plantene. Smart. Jeg drikker kaffe hver morgen. Barna lærer også mye av en grønnsakshage. Det er sant. Det er viktig med natur og kunnskap. I Norge har mange skoler egne små hager. Visste du at tomater vokser godt i drivhus her? Ja, tomater trenger litt mer varme og sol. Salat og reddiker gror raskt utendørs. Jeg liker å lage salater til lunsj. Da bør du definitivt ta din egen salat i hagen. Jeg skal prøve. Kanskje allerede denne helgen. Start i det små. Det gir mye glede. Takk for råd, Anna. Du inspirerer meg virkelig. Bare hyggelig, Jon. Vi kan gjøre det sammen. Dette er vårt første tur med campingbilen, Ingrid. Ja. Pappa, jeg er spent. Alt ser nytt og fint ut her inne. Det er koselig, ikke sant? Myke puter og stort vindu. Jeg liker hvordan sola skinner inn. Det er veldig hyggelig. Har du pakka alt du trenger til turen? Ja, jeg har klær, bok og tannbørste. Bra. Jeg tok med mat og litt varm kakao til oss. Så deilig. Hvor skal vi egentlig reise først? Vi starter til Lillehammer. Der er det fine fjell. Ja, jeg har sett bilder fra Maihaugen museum der. Det er et spennende utendørsmuseum om norsk historie. Kan vi sove i campingbilen der også? Selvfølgelig. Det er det som er så gøy med campingbil. Er det vanskelig å kjøre en så stor bil? Det er litt uvant først, men det går fint med øvelse. Vil du prøve å sitte bak rattet en dag? Ikke kjøre, bare sitte. Det vil jeg gjerne. Det ser morsomt ut. Hele familien i Norge elsker å dra på camping om sommeren. Ja, jeg vet. Nora i klassen min camper med familien sin. Fint å bo på hjul, ikke sant? Man kan stoppe hvor man vil. Vi kan lage mat, spille spill og sove. Alt på samme sted. Ja, og det beste er at vi har med oss vårt eget hjem. Koster det mye å stoppe på campingplasser? Noen koster litt, men mange plasser er billige eller gratis. I Norge har vi allemannsretten. Vet du hva det betyr?
Ja, man kan telte eller campe nesten hvor man vil i naturen. Det stemmer, bare man viser hensyn og rydder etter seg. Det gjør jeg alltid. Jeg elsker å være ute i naturen. Vi kan kanskje grille pølser en kveld under stjernene. Det blir koselig. Håper vi ser et reinsdyr også. Kanskje vi er heldige? Nå er vi klare for eventyr, Ingrid. Ja, pappa. Dette blir den beste turen noensinne. Hei, Nora. Hvordan var nattoget til Bergen? Hei, Erik. Det var spennende og litt annerledes. Var det første gang du tok nattog? Ja, det var det. Jeg var litt nervøs først. Hvorfor var du nervøs? Jeg var usikker på om jeg kom til å sove godt på toget. Var det lett å sovne i kupeen? Overraskende nok, ja. Sengen var ganske komfortabel. Lydene fra toget var faktisk beroligende. Det høres hyggelig ut. Var det mange folk ombord? Ja, toget var nesten fullt. Mange reiser til Bergen nå. Så du fjellene fra vinduet? Nei, det var mørkt, men jeg så noen byer lyse opp. Fikk du snakka med noen på toget? Ja, jeg møtte en dame fra Trondheim. Hun var veldig hyggelig. Vi pratet om reiser i Norge. Delte dere kupé? Nei, jeg hadde en liten sovekupé for meg selv. Fikk du frokost på toget? Ja, personalet serverte kaffe og rundstykker om morgenen. Det er typisk norsk. Liker du nattog bedre enn fly? Ja, det er mer miljøvennlig og gir en roligere reise. Hvor lang tid tar togreisen egentlig? Det tok omtrent 8 timer med nattoget. Var det behagelig temperatur i kupeen? Ja, det var lunt og varmt hele natten. Leste du ferdig boka di på turen? Nei, jeg var for trøtt, så jeg sovnet fort. Det å sovne på toget kan være veldig koselig. Virkelig. Tog beveger seg rolig, så jeg slappet lett av. Neste gang vil jeg prøve nattoget til Trondheim. Det er en fin rute, med vakker natur. Ja, jeg gleder meg allerede til neste tur. Kanskje jeg blir med deg neste gang. Ja, det hadde vært hyggelig, Erik. Så, Ingrid, har du bestemt deg for å kjøpe oppvaskmaskin? Ja, pappa, jeg er lei å vaske alt for hånd. Det skjønner jeg. Oppvaskmaskin sparer mye tid. Vet du hvilken modell som er best for små kjøkken? Du bør sjekke de smale modellene. Kanskje fra Bosch. Bosch høres bra ut. Er de dyre, tror du? De har ofte kampanjer på Elkjøp her i Oslo. Jeg kan gå innom Elkjøp i morgen, da. Hva bør jeg se etter når jeg velger en maskin? Sjekk energiklasse, vannforbruk
bruk og støynivå? Energiklasse? Hva er best, A eller B? A er best. Mindre strøm gir lavere strømregning. Bra tips. Jeg vil ikke bruke for mye strøm. Husk å måle plassen der du vil ha maskinen. Skapet er bare 45 centimeter bredt. Er det nok? Ja, det finnes 45 centimeter modeller på markedet. Fint. Kan jeg installere den selv, tror du? Det kan du, men jeg hjelper deg gjerne om du vil. Takk, pappa. Har du noen erfaring med montering? Litt. Vi installerte jo en ny hos tante Anne i fjor. Sant. Tror du jeg trenger ekstra verktøy? Bare en skrutrekker og tang. Kanskje litt teip. Hvorfor teip? For å tette hvis det lekker litt i slangen. Smart. Hvor lenge varer vanligvis en oppvaskmaskin? Ofte mellom 10 og 15 år, med gode bruk. Det er lenge. Da blir det en god investering. Visste du at nordmenn elsker praktiske løsninger på kjøkkenet? Ja, flere av vennene mine har fått oppvaskmaskin nylig. Mange syns det gir mer tid til kos og familie. Det håper jeg også. Mindre tid på oppvasken. Skal vi se etter noen brukte maskiner også? Kanskje, men jeg liker best å kjøpe nytt. Det forstår jeg. Da får du jo garanti også. Takk for hjelpa, pappa. Jeg gleder meg til å ha oppvaskmaskin. Bare hyggelig, Ingrid. Det blir en stor forandring. Hei, Lars. Dette verkstedet ditt er veldig fint. Takk, Anna. Jeg har lært mye av bestefaren min. Virkelig? Fortell meg mer om det. Bestefar var snekker i Bergen. Han kunne alt. Så spennende. Når begynte du å hjelpe ham? Jeg begynte da jeg var 10 år gammel. Jeg var veldig nysgjerrig. Hva var det første du lærte? Først lærte jeg å bruke hammer og sag. Bestefar sa alltid, vær forsiktig med fingrene. Ja, det er gode råd. Laget dere noe sammen? Ja, vi lagde en liten fuglekasse til hagen. Så koselig. Henger den fortsatt der? Nei, den er gammel nå, men jeg husker det godt. Hva liker du best å lage på verkstedet? Jeg liker å lage møbler. Små bord og hyller. Det er imponerende. Lager du alt selv nå? Ja, men jeg ringer ofte bestefar for tips. Han har alltid en god løsning på problemer. Mange nordmenn liker å fikse ting hjemme. Det kalles dugnad når folk hjelper hverandre. Ja, dugnad er en viktig tradisjon her i Norge. Kult. Bruker du mye norsk verktøy? Ja, Hammerfest har faktisk et kjent verktøymerke. Det visste jeg ikke. Liker du å lære nye ting? Ja, jeg ser på videoer og leser gamle bøker. Det er lurt. Hva er det vanskeligste å gjøre?
å lage presise mål er vanskelig for meg. Jeg forstår. Måling er ikke alltid lett. Nei, men bestefar sier øvelse gjør mester. Han har rett! Kan du vise meg hvordan man bruker en drill? Selvfølgelig. Jeg viser deg gjerne. Takk, Lars. Jeg gleder meg til å lære mer. Bare hyggelig, Anna. Det er alltid gøy å lære sammen. Hei! Velkommen til butikken. Kan jeg hjelpe deg med noe? Hei. Jeg har hatt vondt i ryggen lenge nå. Det var leit å høre. Har du vurdert en ny madrass? Nei, men jeg tror det er på tide nå. Hva slags madrass sover du på i dag? Jeg har en ganske gammel fjærmadrass. En gammel madrass kan gi dårlig støtte for ryggen. Ja, det føler jeg hver morgen, altså. Vi har madrasser med god støtte for ryggen. Hvilken madrass anbefaler du til noen med ryggsmerter? En fast madrass er ofte bra for vonde rygger. Jeg liker ikke madrasser som er for harde. Da kan en mediumfast være bedre for deg. Kan jeg prøve en av madrassene her? Selvfølgelig. Prøv gjerne denne modellen. Den er faktisk ganske behagelig. Det er en populær madrass fra Heie, laget i Norge. Er det stor forskjell på madrasser fra Norge og utlandet? Norske madrasser er laget for vårt klima. De er ofte mer komfortable for nordiske forhold. Det visste jeg ikke. Lærerikt. Mange velger jo også overmadrass for ekstra støtte. Hva gjør en overmadrass? Den gir ekstra komfort og beskytter madrassen. Hvor lenge varer en god madrass, egentlig? En god madrass varer vanligvis 8 til 10 år. Det er mye lenger enn jeg trodde. Det er viktig å snu madrassen jevnlig. Da varer den lenger og gir bedre støtte. Hvor mye koster denne madrassen? Den koster 7500 kroner, med 5 års garanti. Takk for hjelpen, Ingrid. Jeg skal tenke litt på det. Bare hyggelig, Per. Spør hvis du lurer på noe mer. Hei, jeg vil gjerne plante et frukttre i hagen min. Hei! Det høres flott ut. Hvilket frukttre tenker du på? Jeg vet ikke helt. Kanskje eple? Eller plomme? Epletrær er veldig populære i Norge. Plomme er også et godt valg. Har du mye plass? Ja, hagen min er ganske stor. Så bra. Hvor mye sol får hagen din? Den får mye sol om sommeren, nesten hele dagen. Perfekt for frukttrær. Jordsmonnet er også viktig. Jorden er mørk og virker næringsrik. Da kan du velge de fleste trær. Vil du ha tidlig eller sen frukt? Hva betyr det?
Noen epler blir modne tidlig, andre senere på høsten. Jeg vil gjerne ha frukt tidlig. Kanskje i august? Da anbefaler jeg sorten Discovery. Den er tidlig. Er det vanskelig å stelle et epletre? Nei, ikke hvis du gir det nok vann og gjødsel. Det er også lurt å beskjære grenene om våren. Hvorfor må man beskjære? Det hjelper treet å vokse sunt og gir mer frukt. Det visste jeg ikke. Takk for tipset. Bare hyggelig. Vil du plante treet nå til våren? Ja, jeg vil plante det så snart som mulig. Våren er en god tid. Trærne får en sterk start. Visste du at Haranger er kjent for epletrær? Nei, det visste jeg ikke. Kanskje jeg må besøke Hardanger? Flott idé. Mange fine fruktgård der. Hvor høyt blir et epletre vanligvis? 3 til 4 meter. Du kan også velge dvergtrær. De blir lavere. Jeg vil prøve et vanlig tre. Har dere også plommetrær? Ja, vi har flere sorter plomme. For eksempel opal. Takk for hjelpen. Jeg tror jeg starter med et epletre. Bare hyggelig. Jeg viser deg hvor de står.